Naked and Afraid of Love er datingprogrammet der deltakere slippes splitter nakne ned på en øy og herved skal finne kjærligheten. Den er for tiden å se på Discovery+. Ja, og her møter vi blant andre Candace og Crystal, som begge er på jakt etter å finne mannen i sitt liv. Og mens Crystal prøver å finne ut om det kan bli søt musikk med Nelson her, avslører hun dette. I'm really attracted to somebody else. It's a pretty big secret. Det viser seg nemlig at hun har fått et godt øye til venninna si på øya, Candace. Ja, og så etter hvert da, så tar hun rett og slett motet til seg og ber henne ut på en date. Do you want to go on a date with me? Oh, yeah. Are you going on a date or something? We're going on a date. I love going on a date. Yes. Og hverken Candace eller Crystal har datet jenter før, så dette er jo naturligvis nytt for dem begge. Men når jentene drar på en romantisk date ved et fossefall, velger de å utforske om kjemien er der. Ei, ei, ei. Let's make this moment count. Let's make it count. Can I kiss you? Yes. Og de ser så lykkelige ut. Ja, det her er bra. Men siden ikke alle episodene er sluppet enda, så vet vi dessverre ikke hvordan dette utvikler seg. Men det skal vi følge. Ja, og vi er jo på team Candace og Crystal. Absolutt.